Ja. Ja, nej, det var i allt en annons i Aftenposten idag att det där med takarbeider. Ja, stämmer det. Jag har en speciell uppgave där som jag lurte på om de kunde tackla, nämligen. Jag ska ganska kort förklara vad det gäller, och jag hoppas att det är konfidentiellt, för det är nämligen en nabo av mig där. Ja. Vi har haft en atskillig, ja, vi kan godt kalla det för bråk och sånt i årens löp. Och ja. Nå har denne naboen reist bort, og så ba han meg, vi har blitt litt venner nå, om å holde hav og hus og sånn litt grann i orden. Ja. Så tenkte jeg at jeg skulle nå få tatt av alt han har av taksten, og så plantet en sånn takhave på der oppe. Hva må man gjøre for å få det? Ja, skal vi høre da. Er det et flatt tak? Det er ikke det. Det er en sånn hengetak, mansardtak nærmest. Mansartak, ja. Ja. Er det 20 grader eller sånt, da? Ja, i dag er det vel en 18 grader ute, eller sånt, ikke? En 20 grader på taket, det fall, omtrent. Varme? Nei, jeg sier, er det ettersom vi snakker om fallet på taket, hvor mange grader det er? Nei, det har ikke falt eller noe sånt, altså. Det er et egenrett tak, det henger på. Jeg vet ikke hvordan det gjør det, men det står fast. For vi prøvde tidligere en gang å få dyttet liksom så det skulle falle litt ned, men det er ikke den typen. Nei vel. Det er ikke løst, altså, det er en helårsbolig. Ja vel, ja. Men de gradene, må man vite varmen og... Nei, når jeg snakker om grader, så mener jeg bare hvor stor mange graders fall det er på taket ditt. Ja, men det er det. Ja, og er det noe sånt som en 20 grader, for eksempel? Det er jeg helt sikker på det her. Ja. Hva er det du skal ha gjort på det taket? Det jeg skal ha gjort det taket slik at han kommer hjem, at det skulle være en slags hengende haver med gummiplanter og bjerketrær og allting oppå der, men slik at det ikke skader selve huset. Ja. At det ikke går noe sopp i det, for eksempel. Ja. Det er jo sånn alle slags sopper som kan gå oppi der, og ja. Vildyr og det er... Hva er taketekten i? Hva er det på taket før? Ja, det jeg så etter i den byggebeskrivelsen, det heter noe sånn romonyl eller noe, altså en slags... Ja, vel, er det betongtak? Nei. Er det treintak eller er det betong? Nei, det er vel en slags, jeg håper å si, keramiske fliser som liksom er buet. Hva sier du, ja? Ja, mørk i overkant, en sånn egen glød i det, en sånn nærmest taksten heter det vel, ja, i buet. Ja, ja. De henger sammen. Du mente da få en del terrasser av det. Ja. Med å få det delt opp liksom i små terrasser, en slags trappearrangement. Ja vel, ja. Og kanskje da også lede vannet for eksempel i små bekker rundt der, slik at det rant i... At det blir litt sånn natur og liv der. Jo, ja. Det er vel forholdsvis dyr affære også? Ja, vi må jo først se på det der, Astekos, på hvilken måte de har tenkt å gjort det der. Ja, det har... Det hender jo ikke dagligdags det der. Nei, det er ikke vanlig, kanskje? Nei. På Folkemuseet er det mye av det. Ja, det er som regel betongtak da, vet du. På de gamle husene? Ja, det er i hvert fall er det da, må de isoleres under da, sånn at det ikke kommer... Kommer, må jo i hvert fall to lag papp i asfalt og så videre. Ja, i gamle dager så brukte de næver. Hva da? Næver. Sånn bjelkenæver de brukte i gamle dager. Jo, er det det de brukte den gangen? Ja, når de hadde torvtak så brukte de tekte dem med næver. Jaha. Ja. Og så ble det torvtak? Ja, og så la de jorda oppå der, skar de torv da, vet du ikke sant? Jaha. Og la torv oppå. Ja, vi prøvde det en gang på et sånt mindre hus, men det råtnet vekk. Ja. Men der la vi det rett på. Det var en sånn liten sånn dukkestue nærmest. Ja, skjønner. Da har du lest om mannen som skulle stelle hjemme. Hva? Ja? Ja, du har lest om mannen som skulle stelle hjemme. Ja. Det gikk jo ikke så bra, men. Men han hadde jo vært på kua på taket. Ja, var det nevertak? Hva? Var det sånn tak? Ja, det var et sånt tak da. De sier det var tørrtak, ja.
brukte i gamle dager, så brukte de torvtak, vet du, og da hadde de næver. Ja, han skulle la, ha den opp. Og så skar de torv og la på, og da vokste det jo gress og bjørk og alt som fanns opp på taket. Ja, så skulle han ha kua opp på taket der, ja. Ja, så hadde han kua på taket. Ja, da, det lo jeg godt av. Så datt hele kua ned. Ja, så datt hele kua ned, ja, gutt. Det gikk her, jo. Men det var aller verst det at, at han strek opp gjennom skorsten. Ja, hele det der. Og når, når kona kom hjem fra, fra Gjære og var på slottene der ute. Ja. Og hadde Johan på nakken, vet du? Ja. Og at kua hang utenfor, så skar han jo av rete. Ja. Og det gikk jo faen med karl på øynene i grøtkytene, ja. Ja, det husker jeg godt, det. Det er kanskje... Ja, ja. Det var litt galt. Ja. Ja, ja. Det er fra spøk. Det er fra spøk. Fra spøk til alvor, ja. Det. Hvor er det han her? Det er i Frogn. Hvor er han, sa du? I Frogn. I Frogn? Ikke Frogn. Frogn. I Frogn? Frogn, ja. Frogn. Hvor er han? Altså, det er ved Riksveien i Frogn. Riksveien i Frogn, ja? Ja. Frognveien, som det heter. Ja, Frognveien, ja. Den er jo kjent, og der er det, han, det er også en allé som naboen har her som jeg skulle ha skåret vekk. Som han, den har han bedt meg om bestemt, så han ville ha noen andre planter der i stedet. Men det der, jeg tenkte på det der, kanskje vi skulle gjøre en ordentlig, hvis vi fikk det en sånn takhave oppå der, ja. Så kunne vi jo rett og slett bare sette, få låne en ku eller noe sånt, og sette opp på taket. Det, det kan vi gjøre, ja. Vi skal, vi skulle overraske litt, ja. Grann, så. Det kan vi gjøre, ja. Ja, nei, det er, det var best, det, ja. Nei, det er ikke, det er kanskje ikke, det er litt på kanten dette her, men jeg tror jeg skal, ta den, ja. Og så kan jeg, nå skal jeg lave en skisse. Ja. Det er sånn, han har et sans for en spøk, han er, så han gjør nok det. Ja. Han tar det. Men jeg ringer igjen, ja. Gjør det, og ja. Hva var navnet? Det var Flankberg. Flankberg. Flankberg? Flankberg, ja. Flankberg, ja. Ja. Allerede, Flankberg, gjør det. Men det har vært hyggelig at jeg kom ned på kontoret til meg, så jeg har snakket personlig med dere. Ja, det skal jeg gjøre. Litt mer om, ja, det kan vi gjøre. Og... kan vi, ja, kan ha det litt hyggelig. Ja, ordentlig.